Jeg heter Benedikte Meyer Kronberg, og jeg kommer fra Hisøy utenfor Arendal. I vår kom jeg med min andre roman, som heter En rettferdig krig. Nå har jeg tatt meg et år fri for å skrive. Til vanlig så jobber jeg som lærer. De tre som vi møter, det er Erik, som er mannen til Livet. Og så er det Hans, som er faren til Livet. Og så er det Karin, som er mora til Livet. Han går fort mot trikkestoppet, kjenner at det går greit. Ryggen er ikke så verst i dag. Han øker tempoet, det stikker ikke, før han er over i lett jogg. Fordi at Livet er en veldig viktig person i livet til disse tre karakterene, så tilspisser det seg for dem når hun reiser bort. Lyden av skrittene på fortauet, det knaser i grus. De strødde under det første snøfallet for en ukes tid siden. Grusen ligger igjen etter det. Jeg kan jo ikke gå inn i et annet menneske og vite hva som foregår inn i et annet menneske, men det kan jo romanen gjøre. Igjen den lysten til å skrape seg mot asfalten. Han kjenner det. Det er rett før han bøyer seg ned og drar håndbaken over, bare for å prøve. Så det synes jeg er en sånn utrolig fascinerende del av det å skrive, at jeg kan faktisk komme inn dit hvor jeg kan se på forskjellen mellom det som tenkes og det som blir sagt. Det er faen meg helt sykt, tenker han. Jeg må bare gi meg med det der. Jeg synes det er brennbart.